Vold mot kvinner er et samfunnsproblem i Norge og i verden. Kvinner blir utsatt for vold i krig og i fred. Kvinner blir utsatt for vold ute og i hjemmene sine. I Norge var allerede 7 kvinner drept før påske. Skal vi stoppe drapene, må vi stoppe volden. Vi er nødt til å satse på forebygging av vold. Vi er nødt til å satse på arbeidet mot vold mot kvinner. Vi er nødt til å ta det samfunnsproblemet på alvor. Det holder ikke at alle sier at de er mot vold. Vi trenger handling. Vi trenger handling for å forebygge og for å avdekke. For de aller fleste kvinner som blir drept av en nåværende eller tidligere partner i Norge, de har vært i kontakt med hjelpeapparatet før de blir drept. Når en kvinne tar kontakt med hjelpeapparatet, så må hun sikres beskyttelse. Det er det minste vi kan gjøre. La oss markere dagen i dag, som er FNs dag for avskaffelse av vold mot kvinner, til et startskudd for et reelt arbeid for beskyttelse av kvinner og for å forebygge vold mot kvinner i Norge og over hele verden, der det pågår.